Astrid Hilde, til onsdag skal dere ha et møte her på Rådhuset Søgne. Fortell litt om det møtet. Ja. Søgne Arbeiderparti ønsker å sette dagsorden. Vi ønsker å ha barn og unge på dagsorden sammen med foreldrene deres. Så vi inviterer til et åpent folkemøte hvor folk kan komme og snakke om hvordan barn og unge har det i Søgne. Det er jo kanskje litt tungt stoff. Hvordan blir dette for barn og unge og voksne for den saks skyld lov til å snakke med dere og stille spørsmål og i det hele tatt komme med forslag på ting her? Ja, altså det blir en innledning først med oppvekstsjefen, og så kommer da også vår fylkesordførerkandidat, Randi Øverland, og så kommer sittende fylkesordfører, og de holder en liten innledning. Men etter det så blir det åpent for spørsmål, og det blir en debatt ledet blant annet av Budstikkas journalister. Du har også med deg en ungdomspolitiker fra partiet ditt her. Hvorfor er du her? Jeg er nok med fordi at barn og ungdom har en viktig stemme i denne saken. Det er de det gjelder. Og de tror jeg er viktig at man inkluderer i en sånn sak. Hvordan barn og ungdom har det, det er det kun barn og ungdom som kan svare på. Så derfor er nok jeg med og kan være med og belyse noen av de tingene som vi AUF da mener er viktig å ta tak i. Det er jo valgkamp snart, men du sa utenfor i stad at folk må også kunne stille krav til dette med hvordan ungdommen har det. Ja. En ting er at vi politikere skal prøve å gjøre det best mulig for folket. Men det er jo kun folket som vet hvordan de vil ha det. Vi politikere sitter ikke på fasen, det er det folket som gjør. Da må folket få lov til å komme med de tingene de tenker er viktige å endre på. Og det kan de på dette folkemøtet som er først kommende onsdag. Hilde, hvis du kommer til makten for sånn etter valget, ja, er dette en av prioriteringene dine? Ja, dette er en utrolig viktig sak. Det er barn og unge som er fremtiden, og de må vi satse på. Og vi har kuttet alt for mye i Søgne kommune, og vi må ha flere lærere, og det er viktig. For å få lærertettheten opp, da kan hver enkelt elev bli sett, og det er kanskje punkt 1. I tillegg så ønsker vi å ha mer tilgjengelig helsesøster. Det skal være dobbelt så mye tilgjengelig tid enn det det er i dag, hvis vi får makten. Du nikker. Veldig enig, det er det også Fylkespartiet sier. Vi ønsker å komme inn med helseteam i blant annet videregående skole, og vi vet at kommunen er den som har ansvar for midlene til skolehelsetjenesten, også på videregående. Da sier Vestland Arbeiderpartiet ganske klart at her må vi komme inn med midler. Vi har også et ansvar å ta. Hvor skal disse pengene hentes fra i tilfellet? Vi må gjøre omstruktureringer selvfølgelig. Vi må se på hvordan skolen struktureres i dag, og så må vi se på hvor vi kan finne midler. Det handler veldig mye om det, det handler om prioriteringer. Skal man prioritere, så må man prioritere barn og ungdom, mener jeg. Og det mener også Vestland Arbeiderpartiet i sitt program. Dette er ressurser som vi har fra før, veldig mye. Altså vi har helsesøster, vi har ofte en PPT-tjeneste, vi har barnevern, og disse kan bare jobbe sammen på en litt annen måte, og da må vi organisere oss litt annerledes. Så det å ha noen innsatsteam der hvor det er nødvendig, og i tillegg styrke de med ekstra bemanning, det er viktig. Onsdag, tilbake inn til onsdagen. Ja, det håper selvsagt på mye folk. Ja, vi håper på fullt hus og stormende jubel. Det er god plass her i biblioteket, og det er åpent for alle. Og der kommer de største partiene og har meldt at de kommer med sine representanter, så det skal bli en fin debatt. Et annet tema under møtet på onsdag er dette med lærlinger. Du forteller at det har gått ut et brev i dag fra fylkeskommunen. Riktig det. Elever som ikke har fått læreplass har fått i dag et brev om der det blir tilbudt skoleplass ved skolen her i Vest-Agder. Og det er jo et paradoks i forhold til hva vi i Arbeiderpartiet mener. Vi ønsker jo at vi skal kunne tilby muligheten til å gå ut i lære. Om ikke det er 2 år i lære, så skal vi i hvert fall legge opp et løp som sier at man skal ut i bedrifter. Det fylkeskommunen har gjort i dag er å sende ut et brev hvor man gir det en skoleplass som ikke garanterer at man skal ut i lære. Og da snur man jo litt opp ned på det. Hvor er motivasjonen til å faktisk komme ut i yrkesbransjen hvis man sitter bak en pult? Dere har også et krav som dere kommer til å sette fremover. Ja, det har vi. Vi ønsker at kommunen skal ta inn mange flere lærlinger i kommunale virksomheter der det er mulig. Og så ønsker vi i tillegg at hvis vi skal sette ut ting på anbud, så skal det være en del av anbudsgrunnlaget at de er nødt til å ha en lærling ansatt hos seg hvis de skal få jobb for Søgne kommune. Dette vil vi jo selvfølgelig jobbe for sentralt at får støtte, sånn at de bedriftene får støtte for den lærlingen de tar inn. Men det vil også være et vilkår for at de skal kunne jobbe for Søgne kommune. Ja, dette kan vi bugne for, som det heter, for en skikkelig diskusjon på onsdag. Ja, det tror jeg. I hvert fall lykke til. Takk.